Hello, boys. Tenkte du skulle ta dere med på en liten vloggedel I dag også. Ikke bare syklinga. Imagine. Oi. Vi skal til Havfjell og sykle igjen. Noen av dere så sikkert den trikkliste TikTok'en her da, ut på Daniel. Jeg aner ikke hva, om jeg I nærheten av å klare noen av dem, men jeg har lyst til å prøve dem I dag I hvert fall. Aller først så skal vi dra og kjøpe utstyr. Vi skal kjøpe meg en brynje og en delehjelm, hvis de har forhåpentligvis. Og knee pads. Let's go! Nå har jeg vært hos Lillehammer Sport og kjøpt meg hjelm, brynje og knee guards. Very nice. Og selvfølgelig regner det, og jeg har ikke med noe jakke da. Nydelig! Elsker det, altså! Hallo! Det der blir jo en knallbra. Siden det så tett opp mot, så ser det nesten ut som du skjeler litt. Nei! Hva der? Da må vi ta mot han, da. Da må vi ta mot han, da. Hello, boys. Jeg føler jeg ser så dum ut. Nei! Jeg lurer veldig på hvordan jeg kommer til å se ut. Sånn så ser du den der. Skal vi ta med noen blåbær på samme måte? Den var ikke moden. Det første gang jeg har vært med på at noen har mistet noen ut av heisen. Jeg merker at jeg ser jo ikke en dritt da. Med den goblen midt I trynet. Det liksom akkurat der jeg pleier å se. Og nå det liksom midt I ansiktet. Ja, nei, men hei, boys! Tenkte jeg skulle prøve å filme litt annerledes I dag. Nå har det vært to chestmount-videoer. Jeg ser jo ikke en dritt, vet du. Det her kan det ikke være bra. Håper dere ser noe, da. Eller dere ser trynet mitt, da. Fy faen, det var klint. Kanskje jeg skal bare drite og se noe når jeg sykler uansett. Ja, ok, nå. Dette var mer skummelt enn det var... Jeg må fokse ut. Nei, fitte. Det var dårlig. Jeg ser jo ikke en dritt, Magnus! Jeg ser ingen... Den liksom akkurat det jeg ser. Så det som å kjøre blindt, nesten. I'm ready when you are. Ready? Whip this bitch. Der da, jeg måtte bremse masse. Manual! Sit down. Jeg tok ikke manual lenger enn jeg burde. Gira min da. Where's my gears? There's my gears. Jeg ble så løftet kjaka. Hei! Nå må du fikk dere konsentrinen mitt, da. Cruising down street, my 6-4. Rocking in beaches. Singing the moose, eller et eller annet, I don't know. Cruising down street, my 6. Nei, nå begynner det å regne skikkelig her. Jeg har jo ikke med meg jakke I dag heller, så smart, det var jeg. Jeg ikke så gira på å bli blaut, altså. Ikke I dag. Jeg har stein I øynene. Det kanskje ulempe med å drive og sykle uten briller. Det har heldigvis ikke skjedd så mye da, men... Nei, nå begynte det faktisk å holde I den. Oh no, thank you! Heia! Lunsjen servert. Var en dyr monster som ikke ble nyttig I det hele tatt. Da, vet du. Jeg tar meg en runde. Jeg ødelegger for kidsa. Oi! Nå, jeg var sliten.
Nose bonk. Hva vi filmer nå, ja. Jeg har glemt en luka til GoPro-en min i dag, så batteriet sitter litt løst, så det kan hende noen runs, så bare plutselig blir det cut, rett og slett. Nå skal jeg kjøre nære, Magnus, så nå får du vise hva du kan. Nei. Å, jalla! Shredder! Shredder! Faen, da trodde jeg også hadde alt for mye fart. Shredder! Få se en side it. Ja, enda en side it. Cameraman. Oi, hva er det der? VM-starten. Ja. Langt nedover. Kan du bare dritte. På åttelen, var det en bar turn? Å, nei, jeg tørte ikke. Oppe, toppen! Åh, ikke ta på deg! Prøver helmet mount igjen. Manjo! Skal vi kjøre nå, eller? Audun! Ja, nå mister vi han, da. Nei! Der knakk den. Den knakk. Eller dritten knakk. Nei. Åh, den knakk der. Den har knekket her. What? Hvordan if? Se her. Den har knekket her. Tvers, ja. Og det var ikke øre engang, nei. Nei, nei. Og selve girveksleren. Hele girveksleren har knekket, ja. Nei, jeg er så tung, altså. Jeg vet ikke om jeg kommer meg ned nå, altså. Vent da, jeg må prøve å se om jeg kan dra på kjeden. Nei, det går ikke ut. Åh, så jævla kjedelig, altså. Åja, jeg har knekt den nå. Hvor blir jeg hardt knekt? Den er knekt, den er knekt. Den er knekt. Er det her? Her ligger jo biter her, vet du. Hvordan er det du skruer av kjeden? Da må vi finne og se hva du har av verktøy. Ingenting. Åja, det var bare faen. Nei. Dekket er også knekt da. Den er av hele... Har den knekt der også, eller? Nei, det er bare denne her som er... Ja, men den vil jo ikke... Det er jo ikke noe spor der. Jeg ser hva som har skjedd der. Dekket ditt har vært løst. Nei, kødd. Og så er det dekket som har løsnet, og da har det dratt med seg alt. Faen, altså. Åja, så den her har vært løs? Ja. Og så har det løsnet sånn at dekket har falt av. Nå kan jeg drille, vel? Nå kan du drille. Sånn der, ja. Sånn. Det er jo egentlig, jeg kjører andre veiene. Jeg kjører med venstre først. Nei, det går ikke. Da blir det høyre først. Faen. Helt på syke her. Ja, å, så jævlig også. Ja. Men jeg kan jo kjøre chainless da, eventuelt. Oi, satan. Å, fy faen. Fikk jeg øvelseskjørt litt med øvelseskjørt. Nå fikk jeg kjørt litt med høyre frem også. Det var egentlig veldig rart. Sånn følger jeg meg nå. Jeg tenkte andre veien, eller? Ja. Fy! Nei, det var bare... Det var varmt. Det var... Jeg traff klossen. Hva er det du skrur av nå? Den? Åh! Hvertfall når vi blir filmet. Da blir det drama. Oi! Oh. Jeg sto og ante Fred og unge fare. Jeg stirret opp. Jeg trodde du skulle svinge her, eller? Jeg stirret opp på buksen der. Ja, det... Jeg vil dra på bakhjul, ja. Du tråkker inn til steinen, eller? Ja. Åja, faen! Ja, men jeg gjør det. Jeg fikser. Klarer jeg? Jeg skal over steinen. Jeg må bare... Nei, det her går ikke!
Jeg kom høyt på veggen nå, jo. Ikke helt Magic Mike'eren og merke. Nå vet jeg hvor jeg skal. Jeg merker jeg er sliten. I'm so tired, man. Fuck, man. Jeg er sliten. Så du hvor høyt jeg kom på veggen? Fy faen, det er det. Jeg følte bare, ja, og så bare, oi! Ja, du var litt over midten, liksom. Ja, for jeg måtte jo, når jeg kjørte ned igjen, så måtte jeg jo forbi hoppet, for jeg var jo så høyt. Så, eller, jeg følte meg veldig høyt. Så. Du var ganske høyt. Ja, ok, men det er bra. Å, fy faen, det er jo ikke noe... Jeg glemmer at jeg ikke har noe jævla kjede. Oi! Nei! Satan! Det er ikke jeg sier, ass. Sorry! Den er veldig solid ut. Harry, vent, jeg må faen meg ta med den dritten her. Det er noen triks. Det ble et kjede mindre i hvert fall. Det ble det. Vi sitter til i morgen. Hva faen du filmer? Det gikk liksom ifra. Dansa du? Roseborg! Ja da, da var det nedturen igjen. Vi vurderer å stoppe innom de dirt jumpsa, teste litt, kanskje prøve noen triks. What? Der skjedde det igjen. Jeg vet ikke om du så det, men... Langt forbi landingen, og så lander jeg på nesa. Jeg så undersiden av sykkelen din. Ja, men endelig er den her oppe. Det har vært litt for meget i dag, synes jeg. Rett og slett. Jeg trodde det var en ku. Hvor slider har du kommet med? Se, så store søva. Jeg kommer på at de dirt jumpsa er jo ikke... Jeg får ikke pedla så mye... Padla som... Padla... Pedla... Brukt pedalene så mye der. Men jeg kan prøve litt i hvert fall. Til venstre er den letteste. Ok, er det sånn uten gaps? Nei, ja. Det er bare kul. Tabletops? Tabletops. Jeg regner ikke med at du trenger så mye fart. Det var ikke noe. Dirt jumps. Jeg vet hva faen jeg driver med. Med sekken igjen. Jeg vil prøve det litt større. Han kom jo nesten ikke over, da. Nei, jeg får ikke fart! Greit, jeg må ta mer fart. Å, satan! Er det mulig å hoppe? Faen, altså! Ei! Foten min ble løs! Ellers ikke! Nei, nå holder det! Jeg kjører det, slutt! Det er jo gæren, da! Bra til å ta. Oi! Gikk det bra? Ja! Her kommer jeg ikke langt.
Yes, sir. Nå er jeg rød i kjakan, føler jeg, for jeg driver og dratt av og på meg så mye hjelm i dag. Takk for at dere så på i dag. Håper dere hadde det gøy. Det hadde jeg i hvert fall jeg. I dag holdt jeg på trynet helt sinnssykt mye. Nå skjer det snart, fordi nå begynner jeg, nå har jeg ikke helt kontroll, skal jeg være helt ærlig. Men jo, fikk kjøpt meg en ting. Fått trøyd deg litt. Ja. Thanks for watching, boys. Og husk å like and subscribe, da. Thank you.